år, og jeg er årets sommerentreprenør. I år er to flotte bedrifter som skal arbeide gjennom sommeren. Vi driver bedriften Recreate, som lager bilder og kort som er miljøvennlige. Vårt bedrift heter Håp, og vi bakker og selger videre ut til folket. Synes du produktene mine høres spennende ut, så kan du følge meg på Instagramen min, re-crt. Og har du lyst på en deilig havrekjeks til en god påse karameller, kan du sjekke vår Instagram, haap-sb. Da kan du følge med på Facebook-siden Levende Lierne for å få mer informasjon om bedriften. Og du kan også legge til Lierne utvikling på Snapchat, der vi kommer til å oppdatere dere gjennom sommeren.